FASD, eller føtalt alkoholskadesyndrom, er en tilstand som rammer mennesker som blir utsatt for alkohol i løpet av svangerskapet. Det gir alvorlige og komplekse skadevirkninger som krever helt spesiell tilrettelegging, både sosialt og i pedagogisk sammenheng resten av livet. I november 2015 ble det opprettet et kompetansesenter for å utrede barn med føtalt alkoholskadesyndrom i Arendal. Og det var en milepæl i historien. Nå kan man få en korrekt og nøyaktig utredning, og som også viser hvordan veien videre bør foregå. For disse barna trenger helt spesiell tilrettelegging og helt spesielle tiltak for å kunne nå optimal utvikling. Jeg jobber nå med det 12. barnet som har blitt utsatt for rus i svangerskapet, og derfor så har jeg fått utviklet en verktøykasse som jeg kan bruke i daglig arbeid. I min jobb som spesialpedagog så legger jeg veldig stor vekt på å skjerme. Det vil si at jeg forsøker å ta vekk mest mulig unødvendig stimulering, fordi at disse barna ikke har filter som sorterer bort informasjon som ikke trengs der og da. Det innebærer skjerming for dyr, det innebærer skjerming for synsinntrykk, det innebærer spesielle pedagogiske teknikker i form av enkle, kortfattede at det skjer en oppgave om gangen, oppgaver som er tilpasset den enkeltes ferdighetsnivå, og som har en progresjon som er passe i forhold til hva det enkelte barnet kan klare å håndtere etter hvert.